stå og grave seg ned. Det helt jævlig. Det akkurat som det bare koker I hevet og inn I kroppen. I've got that guest sitting and waiting. Tenk på dritten vårt, tenk på dritten vårt. Can we just speed it up, please? Da du inn I en sånn vond sirkel. Hvis man ikke klarer å hente seg inn igjen da, da det bare jobb. Ja, det greit, kjør ut. Du blir ikke så gammel. Hvis du har vært I kokkebransjen noen år. Trond, Mathias og Hans Christian fire norske kokketalenter med store ambisjoner. De ønsker å etablere seg som verdens første internasjonale kokkegruppe med oppdrag over hele kloden. Det morsomste med å være kokk, det egentlig at du lager noe hver dag. Du med å skape noe, så får du være sinnssykt kreativ. Jeg elsker mat. Mat betyr utrolig mye for meg. Standarden som vi må levere når vi på forskjellige eventer må være... Helt på topp, hver eneste gang. De liker å lage mat, de elsker det. Vi gjør det for å ha det moro. Så bare presentere det for noe som norskt. Første skritt på veien for gutta et oppdrag for hertuginnen av York, Sarah Ferguson. Hun arrangerer en veldedighetsmiddag på et av Londons flotteste hoteller med svært berømte og fornemme gjester. Som tidligere medlem av den britiske kongefamilien Sarah en klesen kunde, og hun har høye forventninger til de norske kokkene. It's just like the key thing. People have come and, you know, wanted to have a really nice night out. It's like so important. Det som spesielt med å lage mat til sånn type konge og superkjendiser, det at ofte så har de smakt alt mulig før tidligere. De kanskje ute på en gourmetrestaurant flere ganger I uka. Det morsomt å lage mat til profilerte mennesker. Det gøy det. Man tror at de liksom så høye på pæra og bitchy, men de ikke det. Det å lage mat for sånne superkjendiser og rike mennesker, det egentlig akkurat samme som å lage mat for Ola Nordmann. Eneste forskjellen alt det oppstyret rundt. Alex Huggen organiserer middagen for hertuginnen, og gutta kalt inn til et møte for å forsikre arrangørene om at alt går som planlagt. Det få dager igjen, og med tre retter å sette sammen til over 100 gjester, har kokkene ingen tid å miste. There's a lot of pressure on them to deliver. They must deliver absolute high quality food, presentation, flavor, three really important factors of the food for this event. There's a lot of pressure on the boys to deliver, a lot of pressure. I just want to make you very clear that, you know, you're cooking for members of the royal family, broadcasts, celebrities, actresses, actors, you know, you're going to be, a lot of eyes and attention is going to be on you and what you produce out of the kitchen. We expect real high quality ingredients, we expect real high quality presentation, we expect quite interesting flavours and unique flavours. We want our guests to be wowed. Now, going full circle with this, with your involvement into the event, the organisers are going to judge you, and we're going to judge you on three things, essentially. One is flavour, two is a presentation, and three is service. So we're going to give you a mark between 1 out of 5 on those 3 points. All right? Yeah, that's very good. Always good to get feedback. Yeah, fantastic. And we just have to make sure it's good feedback. Yes, we do. Well, that's your job. Gutta har stort tidspress på seg for å få all maten på plass. De har med seg mange norske råvarer til middagen, fisk, skalldyr og spekeskinke, men avhengig av at arrangørene hjelper til med å skaffe resten. En av hertuginnens assistenter har fått en liste med hva de trenger, og Mathias tar kontakt med henne for å høre når varene blir levert. But what time do you expect to be here? Jeg digger ikke ansvaret for alt. Mathias ansvaret for alt. Serious? Mathias skal ha koll på alt. Det spent på om han det. Han skal få høre det, vet du, og ikke høre det. Nå har vi fått beskjed om at ikke de har fått bestilt råvarene, selv om det over en uke siden vi sendte ingredienslister. Og de har ikke planlagt at vi trenger et kjøkken å låne. You look bad today. Så I tillegg så har hun vært på fylla, sier hun, because you went out.
Oh, that's not good. You came home 5 o'clock this morning. Vi får se hvordan den ser ut. Jeg snakket akkurat med Nadia. Ja. Vi sendte jo over den lista som du skrev for mandag forrige uke. Og så har de ikke skjønt at de må bestille det. Så vi har ingenting. Så nå venter vi på hun, skal få dratt ut, kjøpt råvarene. Så håper vi at vi kan komme oss på de stedene som åpne og få alt inn. Så ikke slipper vi veldig. Og så det ett problem til. De har ikke skjønt at vi må lage maten på forhånd. Det kjøkkenet som vi serverer maten på, der det ingen kokeplater, ingen ovner. Det bare en benk. Så det status. Men nå sa hun at hun skulle komme om en halvtime, så det kvarter til. Så vi får bare vente og se. Jeg veldig nervøs. Bruker jo alltid å få godt humør i gjengen. Mathias, han bajas. Han Mathias uredd, og han bare gønner rett på. Mathias jo engst. Han har bare jobbet på kjøkkenet et par år. Men han ser jo så gammel ut med den skjegget, at han litt svær. Ja. Mathias en utrolig flott fyr. Han jævlig stor i kjeften til tider. Han kødder med meg. Det negative om meg selv at det ofte vi har det på min måte. Three more! Og så har jeg hørt at jeg tar kritikk veldig dårlig. Etter å ha rotet med matinnkjøpene ankommer Sarah Fergusons assistent Nadia for å hjelpe til. For å rekke alt må gutta skaffe noe selv også, og Thor blir sendt ut for å finne gode grønnsaker på et kinesisk marked. Du fikser det da? Ja, det må du det. So how does he get? Okay, tube station. If you go down that road, yeah. Turn right, you'll see Green Park tube station. You go downstairs, look at the map of the tube. You want to get to Shepherd's Bush tube station. Yeah, thank you. Yeah, yeah. I'll see you in 3 weeks. Jeg husker, gå til høyre, flytt med meg. Thor alene i London, det kan bli veldig spennende. Engelsken hans jo ikke helt 100%. Ja, takk. Men han har en unik evne til å møte nye folk. Sitt opp da! Jeg må ta en buss, jeg tenker. Jeg regner med at han klarer å få tak i det han skal. Hvis ikke så må vi vente helt til mandag med å få tak i det, og så må vi dra ut igjen. Og det har vi ikke tid til. I have no idea, no. Okay. But it won't be going that way. It'll be going that way. Det ikke bare matvarer som mangler. For å tilberede maten trenger gutta et skikkelig kjøkken. Og heller ikke det har arrangørene tenkt på. Is this the only kitchen we get? At this stage, yeah. Foreløpig så har vi fått det kjøkkenet her. Det et dessertkjøkken, pastry. Og det ikke bra nok for oss, for det ikke ovn her. Det kun en bakrom som ser her. Så hvis ikke vi får noe mer med konfyrer, gryter, store sånne stekebrett, så det ikke bra. Det krise hvis vi må stå her og lage maten. You've got a kitchen upstairs. But there is no equipment, there is no stoves, there is no ovens. I have to clear everything with the chef. Men han virker veldig rolig, og sier at ja, jeg skal fikse det med sjefen, men det rart at ikke det blir fikset på forhånd. Gutta har ansvaret for å organisere hver sin rett til middagen. Og Hans Christian har planer om en spektakulær dessert. Sorbet laget med flytende nitrogen. Nå skal jeg prøve å få tak i flytende nitrogen. Jeg har egentlig ingen anelse hvor jeg skal få tak i henne i London. Jeg føler meg litt sånn på bortebane, så jeg håper jeg greier å få tak i henne. Do you know if it's very strict to buy it? Do you know if you need a permission? I wouldn't say. It's not dangerous, is it? It just makes ice cream. It's just very cold, isn't it? Yeah, it's very cold. Yeah, minus 196 degrees Celsius. Yeah. It's pretty cold. Jeg vet jo at London har jo noen av de største stjernerestaurantene i verden. Så flere av dem vet jeg å bruke flytende nitrogen. Nå har konsiersen hjulpet meg en del og prøvd å ringe noen restauranter. Han kom ikke gjennom dem. Liquid nitrogen. Så nå tror jeg tar saken i egne hender og drar opp og setter meg på dataen og prøver å finne ut det selv. Thor sliter med beskrivelsen og har fortsatt ikke funnet riktig buss til det kinesiske markedet. Faen, jeg kom fort. Green Park. Så skal jeg ta
Et eller annet jeg ikke forstår helt. Det en utfordring. Det mye busser i London. Flytende nitrogen viser seg å være vanskelig å oppdrive på en lørdag. Om arrangementet bare et par dager unna, begynner det å haste for Hans Christian. Skal vi se om vi greier å finne nitrogengreia, da? Nå er jeg rimelig stresset, altså. Jeg synes jeg hører Mathias etterpå, så jeg ikke det her går i orden. Uff, blir han mareritt om det her, da? Internettet funker ikke engang. Jeg liker de gi meg. Jeg hater de gi meg. Hans er vanvittig dyktig til å lage mat. Han er litt sånn rock'n'roll og America og surferboy. Han er kanskje litt, litt ego. Men hvis han ikke må, så prøver han å lure seg litt under ansvar, så han bare kan være med. Han kan også være litt surret av og til, hvis han er litt sånn i faenhumør. Og da er det ikke så lett å samarbeide alltid med han. We have a big cooking event at the Mayfair Hotel in London tomorrow for the Duchess of York, and we need liquid nitrogen for our cooking show. Are you guys able to help us with that? Yeah, okay. Okay, well, thanks for your help. Okay, bye. Faen, ass. For Thor ser det ut til at det endelig ordner seg. Han har fått et tips om hvilken buss han skal ta. Nummer 19, den er der da, så vi skal på den nå. Hello. Jeg har lettet. Det var deilig. Så er det bare å kjøre på deg, gi gass. Thor er endelig fremme ved markedet, og planen er nå at han skal få tak i alt gutta trenger av grønnsaker. My name is Thor. From Norway. Yeah, I'm Chris. Chris? Chris Kwan. Chris Kwan. Yeah. I need a little bit of this. Kirin. No, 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 soya, soya. Soya? Soya. Kikoman. Soya, Kikoman. Soya? No. Soya? No, no, I need soya. Det her er ingefær. Ok. Det er veldig dårlig kvalitet. Jeg trodde egentlig det skulle botne med grønnsaker, og det skulle liksom være hundrevis med mennesker her, og det skulle lukte friskt, og det skulle stå noen kokker og kokte, trodde jeg da. Så egentlig så var jeg litt skuffet over det her greia her. Jeg kjørte halve dagen for å få tak i det her i posen her, liksom. Man får sånne kick når man har levert maten, og det er perfekt, så får man kick. Det er helt sykt, det kicket. Det her er faen det mest hyperaktive menneske jeg har møtt i hele mitt liv. Thor er en fantastisk networker. You must call me one day and we can make scallops with wasabi and apple granite. Han er alltid en sånn icebreaker når vi er ute på tur. Thank you so much, thank you. Det er ingen i hele verden som er like flink som Thor når det gjelder å komme inn på folk og bli venner med folk. Tilbake på hotellet har arrangørene enda ikke klart å skaffe de kjøkkenfasilitetene som trengs, og Trond er misfornøyd. Vi skal ikke så happy av kjøkkensjefen. Kjøkkensjefen har plassert gutta i en krok av kjøkkenet. Så henviste han meg bak her på det her, en og en halv meter, så vi skulle stå fire kokker. Og nå går han rundt og bare er litt sånn sur og bitchy. Når jeg ser for gjester til mitt kjøkken, så tar jeg jo imot dem på en ordentlig måte.